kjære Knut. Som de sikkert skjønner, er det jernbanesporet for Bergenstoget de er bundet fast til. Og hurtigtoget vil passere om 5 minutter, hvis jeg ikke tar feil. De får altså en liten stund å tenke igjennom deres liv på. De ble så taus, kjære Knut. Er det ingenting de har lyst til å si? Bare at de kan dra til helvete, Olga Barkova. Efter dem i hvert fall. Tog er tidligere ute enn jeg trodde. Da sier jeg farvel til dem, Knut Grimm. For siste gang. Mesterdetektiven Knut Gribb. Forbrytelse lønner seg aldri. En radioføljetong i 8 deler, bygget på den berømte Oslo-detektiv Knut Gribbs memoarer. Fullmektig Knut Gribb og Harald Brede er kommet på sporet etter eventyrersken Olga Barkova. Barkova har presset ut av vitenskapsmannen ingeniør Wendel en hemmelig formel til et nytt sprengstoff. Brede blir skutt ned av Olga Barkova, og Gribb tas til fange. 5. episode, Dødskammeret. Ja, ligger de og beundrer utsikten, Gribb? Thomas Ryer? Ja, de måtte selvsagt dukke opp før eller siden. Ja, visst. De fikk min lille hilsen, ikke sant? Det var vel dumt av meg, men jeg kan ikke motstå slikt. Og nå er de kommet hit for å nyde utsikten. Nei, slett ikke, kjære Gribb. Det passer bedre med visse planer jeg har, at de fortsetter å leve en stund til. Derfor akter jeg å skjære dem løs. Skjønne Olga har ikke spart på materialet, ser jeg. Disse har fordømt seg. Ja, skinne når det gjør. Ja, slapp nå av og gjør det bekvemt. Den skal ikke bli så... mye om å gjøre. Ja, det var hendene, ja. Nå kan de reise dem, så. Se bena i assen til andre. Ja, så fort hjemme! Der! Ja, hel og ubeskadiget, Gribb. Ja, faktisk. De kom i siste øyeblikk. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle bli nødt til å takke dem i ryggen. Jeg skylder dem faktisk mitt liv. Ja, deres ene feil er at de snakker i litt for høytravende vendinger av og til, Gribb. Ta det, bro. Jeg skal nok sørge for at gjelden blir betalt. Reis dem nå, men husk at jeg har en braning rettet mot dem. Fra asken til illen, hva? Det er ikke deres gode hjerte som løper av med dem, skjønner jeg. Jeg er en pragmatisk mann, Gribb. Jeg gjør det som tjener mine planer, og akkurat nå er det hensiktsmessig for meg å la dem sove litt. Så... Slegga, så skal jeg vise deg noe. Hola, sjef. Vi har fått en gjest. Ja, kjenner du ham? Jøss. Er Knut Gribb, jo. Selveste døden. Ja, nettopp. Han skal bli hos oss en stund. Og du passer selvsagt godt på ham. Ja, han er ingen fare forløpig. Han er godt surret. Ikke sant, Gribb? Det stemmer, Ryer. Aha, jeg visste nok at de var våken. All right, Slegga, du kan forsvinne nå. Ja, vel, sjef. Ja, jeg går ut fra at jeg er spent på hva jeg egentlig vil med dem, Gribb. Du måtte bli spent. Tenkte meg det, ja. Nå skal jeg ta en liten seanse her ved sminkebordet. Her så vil det nok bli klarere for dem efter hvert.
Det forekom meg at de har fulgt denne saken på linært hold, Ryr. Ja, det stemmer. Med andre ord, de er også interessert i ingeniør Wendels formel. Ja, visst, ja, visst. Ja. Jeg er interessert i den på min måte. De er også interessert i de få gram man har klart å fremstille av sprengstoffet. Og som befinner seg hvor? På Blåfoss ammunisjonsfabrikk, selvsagt. Ja, de får komme senere. I første omgang har jeg et par visitter å gjøre. Og hvor da? Ja. Når de ser meg, så kan de jo forsøke å gjette igjen. Men de ligner jo meg. Heldig at motoren ikke var ødelagt i hvert fall. Nå er det opp til meg da. Men hva pokker kan jeg gjøre? Denne gangen har Olga Barkova seiret. Jeg må tenke på det tjukke huet til å fungere. Hvor kan Barkova holde til? Sikkert like før hun stikker av. Bare en liten detalj, min kjære Harris. Ja, ja. Før jeg overlater den vesken. Jawohl, ja. Kvitteringen for at pengene er overført til kontoen i Schweiz. Ach, meine Liebe. Jeg har enda ikke fått den bekreftelse. Ja vel, så venter vi. Jeg foreslår de omgående sender et lite telegram til banken og ber om å få svar på samme måte. Ja, aber... Det haster ikke så svært. Jeg har tid til å vente nå. Nå skal jeg bare sette inn kontaktlinsene som gjør mine mørke øyne stålgrå som deres. Ja, nå synes de om forvandlingen. Jeg er mektig imponert. Det er bare en liten detalj. Så, hva er det? Stemmen. Den letteste sak av verden. Når jeg lyder slik, vil hvem som helst tro jeg er dem. Ikke sant? Selv deres kjære sjef. Det var noe Grib sa. Det er viktig. La meg se. Ja, det var der rotta forsvant fra oss. Han må ha levd opp til sitt navn og funnet seg et hull etter hans sted. Det skulle ikke være mulig for ham å slippe unna. De har nok øyne og ører overalt. Og de må ha visst at vi var etter dem i dag. Ja, nettopp. Harald Brede, du er et geni. Eller, det er et slumpeskudd. Men det må treffe. Det må... Da skulle alt være greit, va? Vet de hva jeg har tenkt å gjøre, Grib? Det skulle være interessant å høre. Jeg skal få deres egne folk til å hjelpe meg med å få tak i papirene. Lev vel, Grib. Jeg lover at oppholdet ikke skal bli langvarig. Det lover jeg også, Thomas Ryger. Stadig like ovenpå. Farvel. De er rastløs, min kjære Harris. Deres oppdragsgivere har vel ikke tenkt å lure meg? Nei. Hvordan kan de tro slikt utelukket? Men jeg vil aber gerne komme herfra. Ja, vi skal dra så fort den siste detaljen er ordnet. Slapp av nå. Politiet finner oss aldri her. Vel møtt, Olga Barkova. Brede, i live. Som de ser, ja. De sikter nok litt for dårlig, Olga. Men det gjør ikke jeg. Sånn, ja. Prøv noe lignende en gang til kniven, så sikter jeg etter kraveknappen din. Stå rolig, alle tre. Så resten av
Resten ligger utenfor. Jeg tok vist litt hardt i dem, jeg er redd for. Hva for en jøk er de forresten? Ikke. Min amerikaner, jeg er amerikan, jeg har diplomatisk immunitet. Nå er det i hvert fall ikke immun mot bly, så hold dem i ro. Så der har vi stridens eple, tenker jeg. Vesken, jeg så at ingeniør Wendel bar den tidligere i dag. Hvordan kunne de vite at vi var her? Og den knollen min er til litt mer enn bare pynt. Det var to ting. Den ene var hvordan spionen deres rotta kunne forsvinne så fort da vi jaget ham i hagen til Wendel. Det andre var at de lot til å ha holdt Wendels hus under konstant oppsikt, uten at vi merket det. Nå vel, det slo meg at det gunstigste stedet å forsvinne til og holde utkikk fra var nabohuset. Og da det ene var bebodd av professor Gleditsch, måtte det være det andre. Enkelt og greit. Enkelt? Nei, min kjære tykke venn, de er jo et geni. All right, men stå i ro. Nå smiger hjelper dem ikke. Ja, hun har helt rett, Brede. Det var genialt tenkt. Grip? Men de er jo død. De er død. Tvert imot, jeg føler meg svært så levende. Og dette er vesken med Wendels formler, kan jeg få den. Vær så god, men Grip, hvordan... Ja, det stemmer. Alt til sin tid, Brede. Jeg tar hånd om denne og bringer den over til Wendel fortest mulig. Det er best. Jeg har nemlig fått et tips om at også Thomas Ryer er ute efter disse papirene. Ryer? Stemmer. Hold dem i sjakk, Brede. Karen er utenfor. Jeg sender hjelp inn til deg. Ja, fint, Grip. Nå da, stå rolig, Olga. Grip er død. Nå skjønner jeg. Nå pokker går det av dem. Hva som går av dem? De er blitt lurt, Brede. Og nå skal de bli lurt en gang til. Oh, mitt ben, den røket en sak. Det er en hemmelig fallem. Jeg har alt fått gjort noen ekstra installasjoner i huset, lille Brede. Og vet du hva? Det var ikke Grib som forsvant med vesken. Det var Thomas Ryer. Jeg kan nemlig gjennomskue en forkledning. Ryer. Tenk over det. Den stunden dere har igjen. Nå skal jeg prøve et par av mine andre små innretninger. Abbe, så kan du nok litt mye forhevende. Bare gi opp. Hun der kjenner ikke ordet barmhjertighet. Interessant amerikansk aksang de hadde forresten. Ikke spøk. Få oss ut herfra. Hvordan da? Abba, deres menn. Hvordan skal de finne oss? Dessuten er bare en dør inn til rommet, og den er gjenmurt. Og det er jernsprinklet foran vinduet. Den kan ikke knuses. Abba, så den vidda. Ton, Jøren, Larsen. De får bruke deres diplomatisk immunitet. Kanskje den beskytter mot det der. Hør. Hva er det, Dordas? Hvis jeg ikke tar feil, så er det giftgass. Giftgass? Herre, mein Gott, vi er fortapt. Vi er tote, begge to!